Ringmuren på nordsiden, sett innenfra på rekonstruksjonsmodellen. Slik ser denne ringmuren ut i dag. Dypt der nede ligger Byfjorden. Mikaelskirken, reist før 1191. Resten av kirken i dag. Restene av Bredestuen, til venstre lå representasjonshallen, til høyre oppholds- og soverom. Bredestuen. Og dette er teglkastellet, 5 etasjer høyt. Restene av teglkastellet. Det ble oppført av Magnus Lagabøter og hadde fengsel og vaktrom, soverom, folkestue og kongshall. Slottsfjellet sett fra nord. Bygningene ble ødelagt i 1503. Her i skråningen, nærmest oss, blir det stort friluftsteater til sommeren, hvor Kåre Holts skuespill om prinsesse Kristina skal oppføres. Mariakirken, antagelig fra omkring 1090, Tønsbergs eldste kirke. Byen hadde i høymiddelalderen 7 kirker og 2 klostre. Mariakirken, som lå like ved den nåværende torv, ble revet i 1864 for å gi plass til byens rådhus, som senere ble omgjort til politistasjon. I Mariakirken hadde birkebeinerførerne, kong Håkon Håkonsson og Skule Jarl, det historiske møtet med baglerne i 1217, hvor forlik ble inngått. Da ble riksenheten sikret. Året etter ble kong Håkon hyllet på Haugating. På denne tid fikk han besøk i Tønsberg av sagaskriveren Snorre Sturlason fra Island. Tønsberg hadde Norges eneste og Nordens største rundkirke, Sankt Olavskirken, bygget før 1190. Kanskje er den inspirert av korstogsferder til det hellige land. Den var eneste rundkirke i Norden med midtpilarkrans. Slik ser ruinen ut fra taket av Sjømannsforeningens hotell og fra parkeringsplassen på den andre siden av Storgaten. Baglerkongen Erling Steinvegg, som hadde båret jernbyrd i Tønsberg, ble begravd ved eller i kirkens nordmur. Dette korset med ametyster, som gjemmer en relikvie, er funnet under graving i Storgaten mellom Olavskirken og Mariakirken. Dette er Lavrans- eller Laurentiuskirken fra middelalderen. Den ble revet i 1811. Den nåværende domkirken står på Lavranskirkens grunn. Utstyr og gjenstander fra flere gamle kirker finnes nå i domkirken. I Historisk museum i Oslo oppbevares flere funn fra gamle Tønsberg. Dette er et relikvieskrin funnet i jorden ved domkirken. En apostelfigur av kobber, også fra Laurentiuskirken. Krucifiks fra samme sted. Denne gullringen er funnet på Slottsfjellet. Den forestiller Maria og barnet, og har kanskje sittet på en konges eller en biskops finger.
Håkon Håkonsson bygget også en kongsgård nede i byen, like ved sjøen. Slik tror noen den har sett ut fra landsiden, og slik fra sjøsiden. Rester av denne kongsgården ble gravet frem for 10 år siden. Det som hittil er kommet for dagen, er bare en del av anlegget. Denne monteren står i Vestfold Fylkesmuseum i Tønsberg. Her er samlet en del ting som ble funnet under utgraving av kongsgården ved sjøen. Teglsten fra Håkon Håkonssons tid. Kongen hadde sitt eget teglverk på nordsiden av Slottsfjellet. Sånn har Gerhard Munthe tenkt seg Håkon den fjerde Håkonssons kroning. Munthe laget en frise til Håkonshallen i Bergen, som viser prinsesse Kristinas brudeferd. Hun var datter av kong Håkon og skulle giftes med en spansk prins. Dette feltet kalles brudeutstyret. Avskeden. Hun seilte fra Tønsberg med et følge på 120 mann og flere kvinner. Kong Håkon sendte med henne meget og kostbart heimannfylje. Inntoget. Bryllupsfesten. Den norske prinsesse Kristina døde i Spania og ligger i en sarkofag i byen Covarrubias. Hun bodde i dette borgtårnet, og hun døde antagelig også her. I denne kirken står hennes sarkofag, som ble åpnet for noen år siden. Sarkofagen med Kristina. Pater Bargas fikk fastslått hennes identitet. Han forærte Tønsberg by dette stykket av kjolen som hun hadde hatt på seg i sarkofagen. Det befinner seg nå i Vestfold Fylkesmuseum. Dette er kong Håkon Håkonssons majestetsseil. Han var en mektig konge, og aldri sto Norge så høyt i andres øyne som under ham. Paven ville for eksempel ha ham til tysk-romersk keiser. I 1257, mens den spanske konges skip lå i Tønsbergs havn med friergesantene, samlet Håkon sin leidangsflåte på over 400 skip utenfor byen. Håkon forberedte et hærtog mot Danmark. På hans tid ble kongespeilet skrevet. Nest etter Bergen var Tønsberg den byen han oftest oppholdt seg i og tok seg mest av. Han døde på Orknøy i 1263. Da ble hans sønn Magnus Lagabøter konge. Dette portretthodet av ham befinner seg i Stavanger domkirke. Magnus oppholdt seg ikke så meget i Tønsberg som sin far, men han bygget blant annet teglkastellet på Slottsfjellet, arbeidet med landsloven, tilnavnet Lagabøter betyr lovforbedrer, og holdt store høvdingmøter i byen. Merkeligst er Settargjæren, som ble inngått mellom kong Magnus og erkebispen. Den fastla forholdet mellom stat og kirke, og ble inngått i minorittenes klosterkirke nedenfor Haugar. Dette er Magnus Lagabøters seil. Seilet til hans sønn, Håkon den femte. Denne mynten er slått i Tønsberg av hans bror, kong Eirik. Byen har nå, i jubileumsåret, latt lage en kopi som selges som minnemynt. Kong Håkon den femte var også født i Tønsberg. Dette hodet står i Larvik museum. Kong Håkon den femte var en sterk mann. Under hans eldre, men svakere bror, kong Eiriks regjeringstid, hadde stormennene opptrådt temmelig egenmektig, og sysselmennene hadde begått store overgrep mot almuen, den jevne mann. I 1308 utstedte Håkon den femte en lov som ble istandbrakt og gitt hans seil i Tønsberg. Den fratok stormennene meget av deres makt. Dette hodet fra Nidarosdomen viser Håkon den femte som eldre. Han var den siste riksstyreren av Haraldsettens mannsstamme, den som begynte styret med Harald Hårfagre, sønnesønnen til Osebergdronningen. Kong Håkon den femte døde på Tunsberghus i 1319, en hendelse som gjør Slottsfjellet til et merke i Norges tusenårige historie. Han hadde ingen sønner. Datteren Ingebjørg var gift med hertug Erik i Sverige. Deres sønn Magnus ble valgt til konge i Norge, og dette er hans seil. Han ble samtidig konge av Sverige ved arv. Slik ble Norge og Sverige forent for første gang. Dette seilet var dronning Blankas.
Hun kom seilende med en hel flåte for å feire bryllup med kong Magnus i Tønsberg. Prinsesse Blanche de Namur var 16 år, uvanlig vakker og meget rik. Den unge kongen, han var 18, forærte sin brud Slottsfjellet med Tønsberghus i morgengave. Nordmennene og svenskene kalte henne dronning Blanka. Den finske maleren Edelfelt debuterte i Paris i 1877 med dette maleri betitlet Dronning Blanka og gjorde stor lykke. Sangen Rida Ranka er skrevet på svensk. Vi har vår Rida Ranke, som kanskje også, indirekte, kommer fra Dronning Blanka. Men la oss høre litt på den svenske. Rida, rida, ranka, hesten heter Blanka, liten riddare så rar, ännu inga spårar har. När du dem har vunnit, barndomsrom försvunnit. Dronning Blanka döde på Tunsberghus 1363. Hun var sin mann en god støtte og hadde to sønner, Erik, som ble konge i Sverige, og Håkon den sjette, konge i Norge. Da Erik døde, ble Håkon den sjette konge over både Norge og Sverige. Han ble gift med Margrete, de fikk sønnen Olav, som ble dansk og norsk konge, men døde 17 år gammel. Dronning Margrete forente senere de tre nordiske riker i Kalmarunionen. Nå blir det en lang nedgangstid for Tønsberg som for Norge. Man kan nesten snakke om 400-årsnatten for Tønsberg også. Først kom Svartedauden og lammet byen, så tilrev hanseatene seg utenrikshandelen. Flere branner la omtrent hele byen i aske. Tidligere, i storhetstiden, hadde det vært livlig handel og håndverk. Men nå kom ulykke på ulykke, og byen ble knekket for lange tider. Helt til slutten av 1700-årene lå den nesten helt nede. Under den nordamerikanske frihetskamp livnet den til. Handel og skipsfart fikk et mektig oppsving, og byen reiste seg igjen. Men krigsårene omkring 1814 brakte på ny stagnasjon. Mangel på skillemynt ble løst ved at byens kjøpmenn gikk sammen om å utstede egne penger. Denne nødpengeseddelen ble for eksempel utstedt i Tønsberg i 1809. Skipsfarten tok likevel etter hvert til igjen, og byen vokste. Hvalfangst ble før i tiden drevet fra robåter. Redskapen var lanse og håndharpun. Hvalfangsten var ved siden av skipsfarten en vesentlig årsak til Tønsbergs fremgang, takket være fangstmetodene til byens sønn Sven Foyn. Hvalfangsten, denne næringsvei som fikk en voldsom oppblomstring og en så sørgelig nedgang. Modell av Tønsbergs hvalfangeris landstasjon, Husvik Habe, på Syd-Georgia. Modell av kokeri og hvalbåter i Vestfold Fylkesmuseum. Man tror vel ingen for nær ved å si at det er hvalfangsten og skipsfarten som gjorde Tønsberg til en så fremgangsrik by ved inngangen til vårt århundre. Vi hyller den med disse akvarellene av Tønsbergmaleren Erling Ebbesen, som viser byen. Sangen vi hører ble skrevet av Bjørnstjerne Bjørnson til Tønsbergs tusenårsfest for 100 år siden.